Yo, yo, yo! Velkommen til Los Dos Episodios av Dinio Club. Skal jeg ta introen da? Ja, ta intro. Nei, vent da. Før intro, like. Har du skal ha gjort det? Har du det? Jeg venter 5 sekunder. Sånn, intro. Litt kort intro, jeg vet det, men vi har ingen tid å miste. Fordi jeg har nå, for første gang, skal gjennomgå 212 kommentarer. Vi ca. 3 timer etter at vi lastet opp første episode. Og vi har fått et høyt brennende engasjement, og virkelig, tusen takk for det. Vil du ha mer Dinio Clubs? Dinio Dudes? Så liker du, abonnerer du, setter på bjella, og kommenterer etter hver bidige episode. Så len deg tilbake, se gjennom hele episoden, og bistå til neste episode. Skal vi se, jeg har bestemt meg for en ting, og det at vi skal bytte ut både Paulinho, og vi skal bytte ut Vinicius. Vi har 135k, vi kan bygge rundt 3 spillere, for vi har spilt 3 kamper. Hvis du enda ikke har fått med reglementet, trykk der, og se videoen der, før du ser videoen her. By the way, kjære at du skal tipse meg om en ny tastatur. Du vet selv hvem du er, jeg elsker det. Vil jeg flytte vlogg, sa du? Kom på mandag klokken 3. Ting skjer, boys. Ok, før vi begynner å investere i 3 nye spillere, så trenger jeg litt ideer, og der var dere superflinke fra første episode, så nå, la oss ta en liten titt her. Flytte setup-tårn, mandag klokken 15.00, da kommer hele dritten. Like en kommentar i doffen, broren min. Team of the tournament, Antonio på HV med 5-star skill moves. Den skriver jeg opp. Antonio følte jeg veldig. Future Stars Ibanez. Jeg liker Future Stars, den er kul. Ibanez, vi må se det. Team of the week, Gabriel Jesus, 77,5k. Keeper, forsvar, Neto, 1,5k. Også den hjem, denne Ibanez da Silva-fyren. Eller gode gamle Marquinhos. Vet du om det er en spiller jeg ikke skal spille med, er Marquinhos. Nå vil jeg benytte meg av muligheten, boys, til å teste spillere som jeg egentlig ikke spiller med så veldig mye. Fordi dere vet jeg har spilt mye med Neymar, Mbappe, Kanté, altså, you know the drill, ikke sant? Så nå vil jeg selvfølgelig benytte anledningen til å spille med spillere jeg egentlig ikke spiller med. Hva skjer med redigeringen og en ny serie? Wow, dette blir bedre. Takk for det, Martin Petter. Takk for det. Jeg tenker Diego Carlos sitt. Så dere tenker forsvar også, boys? Jeg tenker jo egentlig angrep, ja da. Utrolig bra konsept. Takk for det. Synes RQ bør være 12k? Ja, stemmer det. Vi må ha en liten RQ-regel. For reglementet akkurat nå i dag er jo at om vi skårer et mål, så er 20k. Om Ronaldinho får assist, så er 10k. Om Dinio får et mål, så er 30k. Og hvis vi får et mål imot, så er 15k minus. RQ bør være 50k hvis det er første omgang, og 25k i andre omgang. Det synes jeg er litt lett. Eller vet du, vi har jo mye coins da. Pappa Johan har jo 2,2 millioner, og det er litt gøy. For jeg regner med at finalen av sesong 1 er at vi tester det laget her i for Champions. Ok, vet du hva? Vi tar en liten helomvending. Hvis vi får RQ i første omgangen, før 45. minuttet, så er det 50k. RQ i andre omgangen er 25k. Det er gøy, lads. Fordi det vil bety at da kan vi kjøpe enda mer juicy spillere, og det vil dere se. Veldig mange av dere sier Ibanez Future Stars. Han er dritgod, koster kun 37k. Går det med Pato på laget? Pato og meg, vi ble ikke bestevenner. Gjerne kommenter hvis du var her når vi gjorde Pato. Fordi jeg hadde forventninger mine her, men realiteten, det var der. First Inform Vini. Oi, den er fet. Og Ibanez Future Star. Coutinho, Fabinho eller Thiago. Nja. Kjøp Gravenberg. Å, bro, det kortet ser grovt ut, ass. Antony og Gravenberg. Den er fin. Da kan vi faktisk gå litt ut av den godeste full brasilianske greia. Ok, vet du hva? Jeg tror jeg har noen ideer. Ok, første spilleren jeg er veldig tydelig på er å få inn Antony. Antony. Ei, hva han her ser grovt ut. Å, han er over budsjettet. Ok, Antony koster 60 papp. Det er en spiller. Deretter Gravenberg. Hva koster du? 21k for Gravenberg. Han var jævlig nice mann her, men det er jo, ja, vesentlig mer over budsjettet. Men som sagt, med den nye RQ-regelen, så kan det hende at vi kan kjøpe litt mer juicy spillere. Men ok, Gravenberg, den er jo for øvrig grei. Da er vi på 80k av 135. Da er siste mann denne Ibanez. Får vi se da, om vi får råd til han. Da har vi Ibanez, og de går i fjell. Vet du hva? Vi har fått inn de 3 nye spillerne våre. Det er Antony, Gravenberg og Ibanez. Og det synes jeg egentlig er ganske bra, for da har vi en angrepsspiller, en midtbanespiller og en forsvarsspiller. Let's go. Og husk, bare fortsett å se Olena tilbake, fordi nå skal jeg gønne på som fy for å få mer budsjett til neste episode. Roger Ibanez, Future Stars, det er jo en promo jeg egentlig ikke fikk med meg, fordi jeg drev å flytte ut da. Så det er litt leit, men uansett, aldri for sent testet et kort. Han kostet rundt, hva var det, 38k? Sånn, da er Ibanez kjøpt. Turneringens lag, Champions League. Det som er veldig bra med Antony, er at han har 5-star skills, og det vil bety veldig mye prima, med tanke på angrepsspill. Så ok, det vi gjør da, vi får inn Gravenbechen som er der. Vi har ca. 21k for Gravenbechen, og så deretter flytter vi inn Antony. Og det som er veldig gøy med det her nå, at nå får vi endelig bryttet oss ut av denne brasilianske systemet. Så jeg legger ut på en utfordring til slutten av episoden her. Det spør seg hvor mye budsjett vi har, men at vi igjen fortsetter å bryte ut av det brasilianske mønstret. På midtstopper, da tenker jeg at vi bytter ut Thiago, Martins,
med vår nye Ibanez. Og Hamilton er tilbake på laget. Sånn, så det her ser laget ut før kamp nummer 4. Som sagt, det her reglementet utgår med at jo mer kamper du har, jo mer upgrades kan du gjøre. Så nå har vi spilt 3 kamper, det vil si 3 upgrades totalt på laget. Eller du kan gjøre opp til 3 upgrades. Og om du ikke har forstått det, gjerne se den første videoen først. Men vi har spilt 3 kamper, vi skal gå inn i kamp 4 nå. Og etter kamp 4, da kan vi gjøre en ny upgrade på laget. Men nå har vi brukt ca. 120k av 135k. Så vi har 15k i buff. Ja, nei, men du forstår. Jeg tørre sjefen også. Ok, skal vi se på kortet her kjapt da. Ok, det er jo et grusomt deilig kort. Det som problemet er kanskje weakfoten hans, så jeg må bare prøve på alle mulige måter å få skjøtet med venstrefoten hans. Ok, første motstanderen, kamp nummer 4. Det her er det dårligste laget vi møter nå. Nå har vi jo muligheten her til å bare druse på angående mål og mye mer budsjett. Som sagt, vårt startbudsjett fra kamp 3 er på 135k. Så nå gjelder det bare å pumpe der ut. Ok, vi går rett på 4-1-2-2, og så Dinho, bare å gønne på, og draktnummerne må endre på, ass. Jeg må endre draktnummerne, ok? Dinho, finner Lopez, har vært litt gøy å skåre med en sølvspiller også, Lopez. Åh, det der var nære på. Ibanez, får jeg se da. Der er et strålende bisje, er du. Deilig signering, altså. Åh, Dinho. Det brenner så mye sjanser nå, jeg har brent 60k bare på 2 dumme sjanser her. Åh, hardy dude. Altså, vet du hva? Siste vi skal få upgrade er keeperen. Anthony Lads med sin scoring i debuten, og... Jeg vet at den der burde egentlig utgått nå. Jeg fikk en kommentar i går angående at bro, ikke bruk syfering på Ronaldinho. Bruk dansen. Vet du hva? Jeg er enig. Johan Faros, du brenner så jævlig mange sjanser. Oppa! Dinho får ballen med seg. Kan noen regne ut i kommentarfeltet hvor mange sjanser jeg har hatt med Dinho som jeg har kastet bort? Jeg kunne sikkert ha fått 300k bare av sjanser jeg har bommet med Dinho for. Jeg er helt forbannet sjuk. Anthony. Ikke offside. Der, kom igjen. Nå. Fa faen, altså, Pickford! Din jævla dildo! Anthony. Sånn ferdig, ass. Fytt i helsikken. Altså, helt ærlig, Anthony, brutal god spiller. Du som kommenterte det, Anthony. Hordi, ass. Du redder meg jo. Nå. Det der er sexy, ass. Bare jævlig snitt med scoring. Pickford. Pickford! Jeg brenner for mange sjanser. Come on! Antonias, for en spiller, boys. Nei, jeg feil ikke. Jeg skulle danse litt salsa. Se sånn. Nei! Sorry! Det var en grov scoring. Endelig Dinho scoring. Men ok, det stinker jo en deilig upgrade til neste kamp nå da, boys. Det hadde vært deilig med å få litt ekstra coins med en RQ i det 89. minutt etter å ha skårt 3 måltid med Dinho. Det er planen nå. Dinho, den andre. Ferdig! Thank you! Nå! Du som ikke vil ha fornøyd nå. Ikke noe tull nå. Offside. Hordi, altså. Det redder meg akkurat. Ok, 6-1-seier. Det skulle vært så mye mer. Vi kunne benyttet muligheten til å få tjent så mye mer coins. Men vi enda har fått et hat-trick med Dinho, og det er veldig bra. Med 11 forsøk blå. Vi vant 6-1. Ingen assist på Dinho. 3 ganger 20 er... Ok, så vi skortet 3 mål.
Utom Dinio, det er 60k, pluss 3 mål med Dinio, som er 90k. Da har vi totalt inntjent 150k, men så slapp vi inn et mål som er minus 15k, og det vil bety at vi har 135k, ironisk nok, etter kamp nummer 4, pluss vi har 135k før kamp 4, så da har vi egentlig totalramme på 270k etter 4 kamper. Men jeg digget det laget egentlig hadde nå, så det jeg tenker da, er at nå kan vi ha muligheten til å upgrade en spot til på laget vårt. Ok, så vi har 149k vi kan bruke som på en spiller. Hva kan gå her da? Neymar! Den er clutchy altså, boys. Sakke lyve. Hvor mye er SPC-en? For jeg så noen par kommentarer på det også, at vi burde gjøre den her SPC-en. Det må eventuelt dere kommentere på nå, hva om vi skal gjøre det eventuelt. Så det er litt synd, for jeg har jo 92 Neymar i klubben. Men det er jo litt vesentlig høyt budsjett. Paketa, boys! Vi kan få inn Paketa inn på laget. 130k. Vet du hva, det føler jeg egentlig er ganske klink. Det passer bra i den 4-1-2-2-taktikken vår også. Altså, det er jo ikke det jeg ønsker meg å spille med tanke på at jeg er brasilianer, for jeg vil jo egentlig gå ut den brasilianske trenden. Men det er jo kun én spot vi har muligheten til nå, etter å kunne spille 4 kamper. Ja, da vi kan få Vini second in form, boys. Så vi kan enten få valget å få oss en flippens Vini. Da har vi Dinio, Antony, Ronaldinho. Det i meg. Rushlings. Samtidig så kan vi eller ta Paqueta. Ok, vet du hva? Før jeg tar en beslutning, si din mening nå. Hva burde vi gjort? Paqueta eller Vini? Jeg går for Vini. Så Kai, kamp nummer 5. Hva er det vi står opp mot? Vi står opp mot en ny Neymar. Den keeperen der. Den skal få... Nei, vet du hva? Det er egentlig ganske dumt, for nå har Kevin Trapp, Pickford, knust oss. Vini, se på han. Nei, ikke RQ, ikke RQ, ikke RQ. Bro, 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 bro. Det må være noe coinbonus ekstra. Ok, vent da, helt ærlig, helt ærlig, helt ærlig. RQ for 10 minutter. Sverg, det må være litt. Kom igjen da. Jeg har ikke skrevet det reglementet heller, så jeg kan ikke gjøre noe. Ikke RQ, ikke RQ. Boys, du kunne gainet så mye coins her nå i budsjett. Vi kaster bort en kamp på det, liksom. Ja, men det var tydelig klink. Kamp 5 ble oppsummert med at vi i hvert fall får en scoring. Det er 20k. En assist med Dinio, det er 10k ekstra. Og en rage cut for første omgangen er omme 50k. Så 80k. Det er mye, da. Det er ganske bra gain, men sånn. Der føler jeg vi kunne ha virkelig boostet av budsjettet. Grassalt. Så Kai, etter 5 fullførte kamper, da er vi nå på et totalbudsjett på 350 gardiner. Coins. Når vi har fullført 5 kamper, så vil jo det bety, som du sikkert har forstått nå, at vi kan gjøre 5 spillerendringer på laget vårt her. Nå har jeg lyst til at du utfordrer meg skikkelig i kommentarfeltet. Ok, men se for deg snarere her nå. Vi selger alt her nå, likevel det er litt synd, for jeg digger Antony, og jeg elsker Vini. I banen så var han var decent, men du har 350k til å bygge rundt Ronaldinho. Seriøst, kom med din kreativitet, så ser vi hva som skjer i neste episode. Vil du ha en ny episode fort som fy? Like, like, like. Kommenter litt kjærlek, så gir du meg en fin dag, for jeg er veldig glad av deg. Vi ses. Vi ses.